Para, não estou seco. Ah, canseira mesmo. Ah. Sander Lee. Vi begynner å hage ved. Skaffe ressurser. Så tar du tre mitt da. Jævla idiot. Du er en jøde. Kall meg en jøde. Sander. Hva skjer? Har du lyst til å forklare hvorfor jeg er blitt av sted? Ja, fordi han der Herman, han tok og dreit inn på dassen etter der vi bodde før. Og så stinket det så jævlig at vi måtte bare stikke derfor. Og så lukta blekket borte, vet du, så vi måtte jo bare evakuere hele jævla noe. Ja. Hva skjer det? Så derfor skal vi lage en separat dass for ham her. Jaha. Han går helt ned til bedrock. Åh, nå kan vi få endeperle. Drippen da. Lee, du tar den. Jeg tar den, ja. I teamkilleren. Voltek. Hæ? Han døde i pis. Hva faen? Den du har på nå, den er min, altså. Hvorfor det? Fordi jeg sa det først. Den andre er jo større, da. Ja, men det er kulest, da, minst. Jeg tar den... den dritten som han vil at jeg skal ha. Den som er bak? Den som det bare er ikke noe annet enn sand på. Det er jo... Det er jævlig lett å gjøre, da. Det er egentlig jævlig kult, da, hvis vi bor på separate øyne. Jeg må ha i hvert fall én sapling, altså. Da er det du som har drikket nå. Drikket nå? Å, herregud. Er du full? Nei, er du? Åh, backfire da, altså. Åh, rett. Flammebrent. Skal ta en tur bort til Lee, se hvordan han står til. Jeg ser den ikke herfra. Jeg ser at den bygger noe. Hva er det du bygger, Lee? Åh, jeg ser den. Jeg skal ta... Har han planta noe? Har han planta noe? Oi, nei faen, jeg krasjet. Jeg trenger... Kanskje... Nei, vent da, jeg har wood på meg. Åh, fy faen. Nå kommer jeg dritfort forbi øya di. I min nye Volvo 240 båtturbo. Hva faen? Kom her da. Åh, se så fort det kommer. Åh, så fort. Jævlig fort, ass. Ha da, jeg stikker til hjemme, ja. Så krasjer jeg sånn midt ut på, da. Skal vi se. Nei, det går for fort. Krasjer du igjen? Nei, det er klart, men nå snikker båten min, hva går det? Hvem øy er det Marius skal? Det er flere øyer rundt her, altså, det er jo bare å velge egentlig. Ja, men den store øyer kan vi ha som noe annet. Det kan jo være hovedøy eller noe sånt greier. Ja, det er hovedøy, ja. Jeg skal bare lage en liten øy til Marius. Lage en øy, ja. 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 Han får liksom alltid dritt nå. Han er sånn dritten i midten.
Faen, jeg har ikke noe tre eller en dritt, jeg. Kom over hit, da, så kan jeg gi deg. Ta båten over, da, så... Ja. Sånn, da er det fel borte. Skrørt shit. Faen, for et fint hus. Ja. Vi får dere et fint hus der, da. Jeg? Mhm. Hva vel? Se rett frem mot huset mitt. Ja. Ser du under vannet, som liksom skinner litt? Ja. Hva faen er det? Jeg skal lage en hemmelig inngang helt bort til deg. I bare glass. Åh, i glass! Åh, glass! Det har vært jævlig fett. Mm. Men det kommer til å ta 40 millioner år, da. Ja, det kommer. Men faen, dette blir jævlig fett, da, om jeg fortsetter med dette her. Mm. Men det blir jævlig mye jobb. Du, forresten, se. Gave. En stack med dirt. Jeg tror ikke jeg klarer dette her, ja. Jeg må ha litt sånn...